Anna-Katrin, jeg er så to år syskon av scenen. Hvordan føles det som dere og framfor for førengånd i dag? Det er fantastisk. Det tror jeg siden vi har spalt i førengånd, så det er fantastisk. Og vekker vi oss, alt vi oss. Hva er det som er så særlig betyktet til henne som førengånd og øyler vel for døgnet? Jeg vet ikke. Det er først, og det er angst, og det er noe rødt å gjøre. Og jeg har alltid vet ikke, førengånd er rettelig. Tatt av sin rødt om. Rått om Kusiman. Ja. Hva ser du vi tannlodgen? Er det mest tilfører av førskolen, eller er det imist? Det er imist. Det første flønne her er mest av danskolen, og hæsar er mest av førskolen. Anker vil kanskje sammenlokne til ved Bjørsk, og så følte du om det? Det har vi hørt før. Altså, jeg skiljer vel det ikke sier Britney Spears. Tenk at jeg snakker om det. Og hva er så fremtiden at han er til Balsenom? Det är alltså framtiden är framtiden. Man var i dag ändå. Vi gör allt det som vi kan och vi arbetar så mycket som kan och gör det bästa. Vi ska ju hålla det långt och väckra fjärparen och ska skriva under allt det där.